01 Delta 35. Kom Delta 35. Da er ledig tjeneste fra Operagata, over. Det er mottatt, over. Slutt Delta 35. Da går Nullenutt med en melding om at det skal være en person som har blitt knivstukket på Søren Nyabergs gate. Personen skal ha løpt fra stedet, ber enheter om å sette kursen, over. Mottatt, Geopol, over. Geopol skal være Andersen, over. Mottatt, slutt. 01, Fox 02. Kom, Fox 02. Da er vi på stedet. Ja, det er opprettet noe tallgruppe, over. Tallgruppe 2, over. Mottatt, slutt, Fox 02. Ja. Ambulanse 2, tratt det der, kom. Svarer? Ja, sett kursen mot Søren Jabergs gate. Det skal være en person som har blitt knivstukket, over. Delta 0, drept her, over 2. Delta 0, drept her, over 2. Det skal være Andersen, over. Ja, men du hørte, la oss sette kursen mot det stedet, over. Ja, mottatt, over. Slutt. Delta 35, sett kurs. Mottatt, kaller jeg på tall gruppe 3, over. Det er hørt, vi er forløpig koblet opp til tallgruppe 2, men vi... Ja, tallgruppe 3. Det er hørt, da er vi koblet opp mot tallgruppe 2. Au, baken. Mottatt. Nå er det Victor 03, på stedet, over. Det er mottatt, over. Slutt. Au. Hei, går det bra her? Fuck. Nei, så jeg ble knivstikket. Hvem da? Av en svart person. Svarer. Du var på stedet, hadde hvit singlet og en ordabukse. Så du hvor han løp? Han løp innover i bakhånden der, og så hadde han sånn dollarskjedetegn. Da tror jeg så han. Ok, Følg meg, følg meg. Nødvendig Delta 35. Kom Delta 35. Er det mulig å... positivt til lett bevepning, over? Det er positivt, over. Det har hørt, takk slutt, Delta 35. Nå er det mitt under 3. Kom ikke under 3. Så du hvor han lå? Da har jeg fått 9, over. Kom igjen, over. Da kan vi ut et tjeneste grunnet på den inni, over. Det er mottatt, over. Takk, slutt. Ja, det spiller til en ambulanse. What? Au. Vet ikke om den har veldig lav puls og pust. Har besvimt, den våkna til at... Ja, takk. Vær så god. Hva betyr det? Pust og puls. Ok, den var lav. Det er nett, det er Fox 02. Svarer. Er det ønsket at vi blir med å lete, over? Det er positivt om personen som ble knivstukket er i sikkerhet. Hei, det er Markus fra ambulansen her. Hallo. Ambulansen er pass på han, over. Hallo. Hallo, kan du gjøre meg? Hallo. Hørt. Da kan vi lete et person. Ja, så bra, så bra. Bli med på mannen. Jeg svimer. Våkner. Au. Sånn, bare ligg på siden her du nå. Bare ligg her du. Ja.
skal være en svart mann, hvit singlet og Ola bukser har jeg fått av personen som ble knivstukket. Mottatt. Nå leder jeg 1903. På 1903. Da er jeg ute og leder fra Sørenbergs gate over. Det er mottatt. Bare delte deg til siste posisjon og fortsett søke med hunden over. Mottatt. Da er det ønsket at jeg hopper i bilen igjen over. Men du kan bare teleportere deg til stedet og fortsette søke med hunden hvis det startet. Så. Det er mottatt. Slutt. Det er veldig stikk, eller stikk, sikkert. Ja. Nå er den Fox 02. Kom, Fox 02. Ja, har vi tillatelse til å kjøre ut på strandpromenaden, eller? Hvis det er nødvendig, så ja, over. Jeg må ta slutt, Fox 02. Har du noe status? Jeg skal være en svart mann, hvit singlet, Ola bukser. Hvor er skitten stengt? Ukjent hvor jeg har, men jeg skulle ha løpt bortover her et sted. Jep, da kjører jeg oppover igjen, ja. MK ambulanse 238. Kom 238. Da har vi en person med penetrerende abdominale skader på grunn av kniv. Pasienten også brodikard, over. Kan du gjenta melding? Ja, vi har en pasient som er knivstukket. Han har abdominale blødninger. Han er også brodikard, over. Ja, det er mottatt frampå, over. Ja, vi ønsker et traumatipp på Riksen. Det er mottatt traumeteam blir satt opp og informert, over. Det er supert, 2-3 slutt. Politienten heter ambulanse. Delta treffens svarer. Ja, da har jeg tatt med meg pasient til Rikshospitalet, så vet at han ligger der, over. Ja, det har hørt godt jobba, over. Takk for det, ligger med deg. Slutt. Hjertet stoppa. Hæ? Se chat. Politienhet til ambulanse. Delta 3-5 svarer. Ja, du har satt kursen til meg straks vi har hjertestans over. Det har hørt, jeg setter... Setter... sted over. Supert, takk. MK ambulanse 238. Ja, da har pasienten fått hjertestans stans i bilen og forsøker å få gjennomlevingen over. Det er mottatt. Trenger du noe bistand av politiet for sperring av vei, over? Her har dere fått bistand av Delta, over. Ja, Delta 3-5, over. Positivt, over. Det er mottatt lokasjonen din, over. Lokasjonen min er Elias Blikks gate, Vestgående, over. Det er mottatt. Vil du ha en fiktiv luftambulanse på stedet, over? Ja, det har vært super. Det er mottatt. Da skal vi få samtidig med Victor, en fiktiv ja. Luftambulanse. Det er blokka her, sånn. Kanskje vi kunne ha sjekket der. Ja, da hvis han ikke, hvis han nekter og ikke hører den der inne, så ikke måtene, så slår vi inn døra. Ja, jeg henter skjold og sånt. Hva er det? Var den oppe eller nede? Opp. Hva heter det
vi bruker for å åpne døren igjen, da. Du kan ikke åpne. Det er øverst oppe i trappa. Øverst? Han kom blant stod trådte. Status på luftambulanse. Nei, du kan ikke gå inn, det er egentlig låst. Ja, skal være rett over det. Skal til å lande nå, over. Ja, politi! Da ser vi en tank. Slutt. Nei, du kan ikke gå inn! Politi! Helene, Foxing 2. Kom, Foxing 2. Ja, bare sånn at vi har lett yes. Trapping. Over. Kan jeg bryte opp det, da? Det er positivt. Kan vi få en liten sittrapp fra dere, over? Ja, vi skal... Takk. Vi banker på takk et hus ved... Ikke noen problem. Fyrbæk. Best gate, 7611. Skal prøve å se om det er folk igjen der, over. Ja, har hun fått noe stor bit, over? Ja, det er positivt, over. Det er mottatt, Slutt, faktisk. Ja, jeg ønsker at de bryter opp døren, sikkert vi er Delta nå. Delta 3-5 her, hva er deres lokasjon? Ja. Sitt drapp, over. AMK ambulanse 238. Vibeskate. Da har luftambulant tatt seg pasienten med knivskade. Ja, vi ser blålysa din nå. Det var mot at, ja, var det sånn at personen hadde fått abdominalblødning etter knivstikket, over? Ja, massive blødninger fra magen, over. Ja, vi slår inn døra, tenker vi. Nå skal vi få videre informert etter 30 timer. Ja, vet dere om der har han bor? Som leder han, over. Det er positivt. Hun gikk hit med en gang. Det er mot at fra okay. Ja, men da... Og det er ingen hjemme? Nei, vi har... Men det har banket på mange ganger, så jeg vurderer at vi bruker politi, altså hvis jeg kan åpne, så slår vi den opp. Ja. Jep. Politi! Lukk opp døra! Politi! Nei. Da slår vi opp døra. Gjort. Da går vi inn med pistoler. Bevæpnet politi ned på bakken! Bevæpnet politi! Soverom klart. Ei, bevæpnet politi! Der! Legg deg ned! Bevæpnet politi! Slepp bikkje på han! Nå er det en fax 02. Hun biter, hun biter! Vi tar en kjapp reset til game, over. Legg deg ned, vi sender! Da... Slutt fax 02. Oi da, det var liksom dokkerland. Og kos deg nå, hæ? Sett det på jern. Har du tun? Faen, jævla bisje. Klarer du ikke å gå ut selv? Han er støy. Sånn, gå ut nå. Treften. Hei, du. Hallo, du. Oi. Bank går opp på dør. Trenger du hjelp, eller? Bank. Bank, bank. Hjelper ut av badekar. Ja, politi. Bank, bank. Hei. Hei, hei. Jeg vil setter bare sette på jern. Smør av dere, jeg. Hei. Nei, dra fra stedet nå. Ja, men jeg bor her, jeg, men... du, ha det! Skulle... Der, ja, ok, da kan jeg kan hjelpe deg opp. Jeg begynner å søke gjennom huset. Sånn, du, vet du hvorfor vi er her? Du har ikke stemme. Nei, bevisstløs, vet du. Åja, faen. Oi. Amkort en leder om langs enhet. To trådte, Sverre. Ja, sett kursen mot stranda ved Gjøvik-gata. Det skal være en person som har fått skapula-luksasjon i V-arm. Kunne satt kursen grønn respons, over.
Eller gul. Jeg har hørt skapelalluksjon grønn respons her vi gjør på lover. Ja, Andersen, er du langt unna så kan du sette deg opp på gul. Over. Mener du Jonathan over? Kan jeg gjenta siste melding? Mener du Geopold Jonathan over? Det er positivt over. Ja, da setter jeg kursen gul respons fra Riksen over. Jeg har mottatt fra AMK over. Du drar til støtt. Ok, han har ingen pust og puls 24. Ambulansen er på vei. André, ler kjatt. Nå er det en Fox 02. Kom, Fox 02. Vi har funnet en tung rifle her. Ja, da er vi tilbake. Har dere funnet noen kniv? Stedet der vi brøt oss inn, over. Negativt. Han har mest kastet den fra seg. Ja, det er positivt, ettersom at hun markerte og ingen åpnet døra, over. Det er mottatt. Da vil jeg at dere skal be meg om tillatelse først. For dere har ikke fått noe tillatelse for dette, over. Mottatt da, for som to, slutt. Det da. Ja, han hadde ikke noe på seg. Faen, er ambulansen her snart, da? Ja, vi har funnet en rifle her, en tung rifle. Ja. Ja, det er ikke lov å ha det i Norge, er det det? Nei, ikke hvis det er... Spørs om den er innelåst på våpenskap og... Hvis den gjør våpenlisens. Ja. Men den var vel ikke i et våpenskap, farne? Da går muligheten med 9898. Da ber jeg om debrief. Det siste oppdraget her, hva i helvete skjedde jeg? Plutselig, en politimann går opp til døra, banker på og får ingen svar, henter en annen politibil og plutselig skal slå inn døra for akkurat ingen grunn. Jeg skjønte ikke hvordan, dere fant ut hvor han bodde, men... Nei, det ikke lukta. Ja, men bussen kom jo ikke før etterpå. Ja, men jeg må jo sjekke huset, vet du. Må tenke litt sånn. Ja, men altså, dere hadde ingenting i verden. Vi satt på Whisper, og dere fikk ikke noe ordre for å bryte inn. Jeg fikk bare ordre om å bryte opp døra, jeg. Hvem får ordre av meg? Kan du bare sette på sånn en... Det er alle dere skal senere. Vi fikk lov å filme i briefing. Kan du bare sette på sånn hashtag fail, da du satt på håndjern, da jeg var bevisløs? Jeg så ikke det, ok? Jeg tenkte bare, åja, faen! Stå der av! Jaja, jeg fikk han hjelp på en rød av business i badekar og sånn. Jeg bare, ja, han er stubb, og jeg tenkte bare, fuck, ja, fuck det. Den har jo gått og slått inn alle dørene. Ja, men... Hva synes du om AMK? Hva synes du om meg som har fått? Nei, det var jævlig morsomt. Jeg bare, faen, jeg satt fast, vet du, ved det badekaret med den jævla hunden. Jeg bare, fy faen, flytt deg, jævla hunden! We'll be right back.